Når du søker etter litteratur, er det noen grunnleggende søketeknikker du blir kjent til. I denne videoen viser vi deg hvordan du kan kombinere søkeord med boolske operatorer. Ofte når du skal søke, må man søke etter flere ord samtidig. Da trenger en å kunne kombinere søkeordene på en hensiktsmessig måte. Man benytter da noe som heter boolske operatorer. Det er kombinasjonsord som binder søkeordene sammen. Det finnes 3 forskjellige typer, og, eller, ikke. Eller på engelsk, and, or og not. Og bruken av dem har stor innvirkning på søket ditt. La oss si at vi skal finne litteratur til problemstillingen hvordan påvirker været turisme, og vi bestemmer oss for søkeordene klima, reiseliv og turisme, for dermed å kunne finne relevante artikler om temaet. Hvordan bør vi bruke kombinasjonsordene for å sette sammen dette søket? La oss si at i dette eksempelet har vi en base med 6 artikler som har litt forskjellig innhold. Hver artikkel har tilknyttet noen emneord som gjør at vi kan gjenfinne dem i et søk. Søker vi for eksempel etter klima, får vi treff i de 4 artiklene som inneholder dette emneordet i vår fiktive database. Men ettersom vi skulle finne ut av forholdet mellom klima og turisme, så må vi nesten søke på turisme i tillegg. Vi skriver da inn turisme etter klima, og så setter vi inn den boolske operatoren og mellom søkeordene. Da får vi kun ett treff på den ene artikkelen, og den handler da både om klima og turisme. Når du søker med operatoren og, krever du at begge ordene skal forekomme i artikkelen for at du skal få treff. Så du får ikke treff på de artiklene som kun inneholder klima eller kun turisme. Å bruke og-operatoren er en fin måte å avgrense søket ditt på og forsikre deg om at litteraturen du finner er relevant for deg. Dersom du søker etter 2 søkeord satt sammen med eller, utvider du søket ditt. Vi søker fortsatt etter emneordet turisme, men denne gang utvider søket med reiseliv i tillegg. Da setter jeg eller-operatoren mellom ordene. Som du ser, så får vi da treff i nesten alle dokumentene i dette eksempelet, fordi de enten inneholder turisme eller reiseliv. Vanligvis bruker man eller-operatoren for å utvide søket, hvis du for eksempel søker etter noe som kan være beskrevet med forskjellige ord. Vi får da flere treff, men vi risikerer ikke å gå glipp av treff fordi man har valgt et annet ord. I et større søk er det vanlig å bruke forskjellige kombinasjonsord i det samme søket. I dette tilfellet er det spesielt 2 artikler som er relevante for problemstillingen vår. Hvordan påvirker vær turisme? Om vi skal sette opp et søk som siler bort de irrelevante artiklene og kun gir oss treff som svarer på problemstillingen, er det lurt å kombinere eller og i det samme søket. Vi begynner da med å skrive en parentes og fører opp turisme eller reiseliv og lukker parentesen. Så kombinerer jeg denne med et og-søk hvor jeg fører inn klima. Dette søket spør nå helt konkret etter 2 ting som artiklene må ha. De må ha emneordene turisme eller reiseliv, og så må de ha emneordet klima. På denne måten utvider vi søket ved å ta høyde for at flere ord kan være brukt for å beskrive turisme, og samtidig avgrenser vi søket ved å kreve at artiklene også skal inneholde klima. Den siste operatoren er ikke. Da krever du at det som kommer etter operatoren ikke skal være i dokumentet. Dette er en måte å avgrense og spesifisere søket på. Ved å skrive klima ikke Arktis i søkefeltet, da får jeg kun treff på de 3 artiklene i basen min som inneholder klima, men ikke treff på dokumentet som omhandler både klima og Arktis. For eksempel i dette tilfellet, hvem vet om dette dokumentet som også omhandlet Arktis, kanskje hadde akkurat den informasjonen om klima som jeg var ute etter. Generelt sett kan det være lurt å holde seg unna denne operatoren, så sant det ikke er noen svært spesielle tilfeller hvor det er mye støy i trefflisten fra noe som er helt irrelevant for det du leter etter.
Denne søketeknikken kan også fint kombineres med andre søketeknikker, så du kan se de andre videoene om søk på bibliotekets sider.